Du, på skolen, trivdes du på skolen? Kan jeg spørre om det? Hvordan likte du deg på skolen? Ja, jeg likte meg veldig godt på skolen. Ja, men det bra, for nå har vi en liten overraskelse til deg, for TV Norge har vært oppe og fått en hilsen til deg fra en av dine gamle lærere. Så det skal vi få se på et videoinnslag her nå, hvis vi setter over. Hallo, Tone. Nå tenker du at du blir overrasket. Det er din gamle lærer, Oddmund, som sender deg en liten hilsen. Det var jo et privilegium å få følge deg, Tone. Nær sagt ifra knopp til blomst på Sogndal. Du hadde jo hele din pubertet på ungdomsskolen hos oss. Og mange lærer ble misunnelig på meg som fikk en så flott elev. I gym. Jeg liker å tro at som gymlærer og musikklærer så har jeg litt grann av æren for at du i dag er en veldreid hoppstjerne. Med en kropp som... Men du hadde jo ikke bare lett på ungdomsskolen, Tone. Du vet det kanskje ikke selv, men du ble jo stadig snikfotografert i dusjen av guttene i klassen. Det skal du vite at det, de bildene de har jeg for lengst tatt hånd om. Så ha det godt da, Tone. Jeg håper du tenker på din gamle lærer av og til. Jeg følger i alle fall med på deg. Klem fra Oddmund.